Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Skrulla og Nugotti her i dag. Jeg har spilt bitte litt off camera. Det litt for at vi skal få fullført litt av denne julestilen før jula over. Fordi jula kommer sånn, altså nå fikk jeg ikke til å knipse en gang. Den kommer sånn. Det helt ekstremt, altså jeg satt her og bare ante fred og ingen fare, og plutselig så bare, oi! Nå skal snart juleepisodene mine spilles inn. Jeg var ikke klar for det. I det hele tatt, jeg hadde begynt i forrige uke litt grann med juleepisoder, men jeg ikke klar for det i det hele tatt. Men jula kommer enten vil eller ikke. Så det som nå at jeg har nå kanskje neglekta Skrulla og Nugatti litt grann. Så kan du gå på do. Fordi jeg prøvde å bare stå her og tjene penger, og i mellomtiden da, så har jeg da skrudd på langt liv, og skrudd av aldring. Fordi jeg vil jo ikke at Skrulla eller Nugatti skal bli gamle. Så jeg tror kanskje at vi skal fokusere litt på det. Også det jeg måtte gjøre nede her, fordi jeg har fjernet storparten av veggene for å få råd til det her. Åh! Herregud, så det må vi prøve å få råd til. Men, vet du hva? Jeg tror vi skal prøve på i dag. Det å få en ny katt eller en ny hund. Sånn at vi kan få en kattunger eller valper. Åh, det hadde vært så søt. Herregud, se for dere små skruller eller små nougatter. Åh, I want it! Så du, kjære Elin, du litt ensom. Kan du da snakke med Nugatti, fordi hun er lei seg, trøstende klem. Og hun i løpetid. Det helt fantastisk. Men Nugatti, det en jente eller det en gutt? Hvordan finne ut av det? Kan jeg gå på full edit mode og se det? Fordi det jo litt kjedelig hvis det viser seg at jeg adopterer feil kjønn. Men altså, først og fremst så tror jeg at vi bare skal prøve å oppfordre Nugatti til å pare seg med noen. Det en jente. Og Skrulla en jente. Det veldig fint. Men jeg må bare sjekke etter noen ting, for det her husker ikke jeg om jeg har gjort i det hele tatt. Har jeg lagt til juleklær? Fordi det må vi jo bruke i denne episoden her nå. Det har jeg altså ikke gjort. Så jeg tenker at vi kanskje bytter om den her, for den veldig sånn ikonisk for Elin, så den husker jeg jo at vi må bytte over når vi kommer i 2018. Julegenser, hvor det jeg finner deg? Christmas, Christmas, where are you? Åh, der den. Se for at hun har en sånn blåen. Det ikke flere sånne julegensere? Jo, der. Nei. Jeg vet ikke helt om jeg liker den andre der. Det liksom sånne bjeller og sånn rundt, og så... Nei. Så har vi jo de her, da. Kanskje den i en grønnfarge? Kanskje den litt bedre, og så må vi bytte bukse. Hun kan ikke bruke den buksa der til den. Ikke blomster i hvert fall. Kanskje vi kunne tatt den med noe bootstil? Fankeren, hun har sjunket altså! Det har jeg ikke tenkt over før nå. Det bare hun som har blitt stor, eller det hva greia liksom? Sånn, det må vi ta og sjekke ut med en gang. Da tar vi og går på badetøy. Badetøy? Hun har blitt litt stor, så jeg tror kanskje vi skal prøve å trene litt, altså. Da tar vi og går på ferdig. Ok, jeg må ha et bilde av der, for det var supersøt! Herregud, det her var så søtt. Kan jeg overbevise deg? Wow, girl! Tenker på, hva det du tenker på?
Endelig oppfordrer du pare seg med muffin. Do it, girl. Er du sulten? Du gatt du sulten, ikke glem å fylle opp en matskål til henne, men det står mat der. Kan du gjøre det? Gjør du det? Muffin! Hva er det med deg? Føl kjærligheten. Feel the love! Can you feel the love tonight? Nei, det kan jeg ikke. Fordi hun satte seg under bordet og ville ikke føle kjærligheten med meg. Det er greit. Hva er det med deg egentlig? Ja, men... Geisjes! Kan du gå opp og pare deg med muffin? Hva er det med deg? Kan vi gå på en joggetur, hvis det er det som er problemet ditt? Skrulle er sulten. Hvorfor klarer ingen av de å spise? Ok, der er jo... Jeg tror ikke Nugati har lyst til å pare seg med muffin, da. Men det der er muffin, ikke sant? Muffin er et hjemløst kjæledyr. Kanskje vi skal inn den hyggeligste introduksjonstingen. Staka muffin. Kan du gjøre det? Come on, girl. Girl. Ellen. Please. Herregud. One eternity later. Kan du... Please? Ellen! 2000 years later. Could you please? Herregud, hva er du heter til etternavn Svensen? Jesus Christ! Vi setter sim, Elin Svensen. Sånn, takk. Kan du gå og hilse på den katten her? Ja, det er en helt annen, men det går bra. Fanker noe treg også. Kan vi dra hjem? Og så prøver vi å adoptere et dyr der. Så det her funker ikke også. Jeg tror ikke vi tar med oss noen av de, ja. Ok, så det jeg tror jeg tar med meg litt her nå, er at jeg tror jeg må ha en PC, men jeg skal se under tjeneste her. Om det går uten. Barnepasser, butler, selg kjæler, adopter bort, adopter en 200 millioner! Janet, har vi noen penger her, eller? 25 for den. Jeg må bare selge det jeg har til overbruks her. 130, og der er vi da på 200. Supert. Kan du, mens vi gjør det her, kan du da gi litt mat til Nugati? Har jeg noe mat her da? Men kan du gå og jage litt fugler? Kan jeg ikke gjøre det kanskje her? Plukke opp ramp, nei. Bli venn med fem dyr, og få et dyr som følgesvenn, jeg vet ikke. Kan du gå på do? Sånn, da går vi da inn på leirentjeneste.
Adopter en katt. All right. Og så venter vi da til alle sammen har kommet på her. Å, herregud, da søte navn. Kitty, småtass, darling og lillenuss. Lano. Å, gud. Bambi, kanskje. Det en han og en kattunge. Det kanskje litt dumt å gå på. Det en kattunge. Det en kattunge. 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 Voksen. Voksen. Kattunge. Kattunge, voksen og voksen. Så det altså de fire her da vi har å velge mellom. Kanskje vi da skal gå på Lillenus. Jeg synes den var skikkelig søt. Nei, han har sterilisert han, vet du. Og så er det en jente. Det en jente, det en han, og det en han. Så da har vi da egentlig bare to valg, Horik eller Buggy. Og Horik er sterilisert eller kastrert, så da er det egentlig bare en Buggy. Da blir det da Buggy, som er den nye katten vår. Hva skjer nå, liksom? Oi. Må jeg liksom overbevise deg om vennlig introduksjon? Jeg tror jeg kanskje må overbevise han om at jeg er et bra hjem, selv om det ikke er noen ting her, så har jeg et bra hjem! Jeg bare dropp de der dyra mine som driver og maser her nå. Det er begreistig for katter. Det kan se på meg at en sånn adopsjonsagent er begreistig for. Hva skjer hvis jeg... Åh, jeg kan ikke avslutte den evalueringen. Spør om jobb. Bare prøve å smiske litt. Kan vi prøve å... Åh, hva er det med deg? Ja, men... Jesus Christ! Adopter. Hvis jeg bare tar det. Er du sikker på at du vil adoptere dette kjæledyret? Det er et stort... Ja, jeg vet det. Ok. Adopsjonen er fullført. Jeg tror det andre heter Svensens. Da tar vi det på denne. Buggy går helt greit. Og så tror jeg kanskje at jeg vil ha et bilde med den nye katten! Herregud, det så jo helt crazy ut her. Det var en sånn... Wow, chill! Åh. Oh my god! Du er så søt! Er det noe i veien? Hvem god drar som vei? Adopsjonsevalueringsavtalen er over. Skrulla! Herregud! Buggy ser ut som han er redd for noe. Han trenger bare tid på å roe seg ned. Men, seriøslig gøl, kan du gi deg? Ok, vi må hjem. Vi må få de dyra her til å få noe mat i seg. Kan vi da dra til havkroken med hele bunchen? Bare ta med det her, bare sånn for sikkerhets skyld. De følger sikkert med av en eller annen merkelig grunn. Men jeg tror det greit å gjøre det likevel. Alright, all my cats and dog. Kan vi gå opp et hakk her, og så kan jeg oppfordre... Åh, jeg kan ikke gjøre det, nei. Kast. Hva er det der? Er det bæsj? Kast den. Æsj, herregud. Så. Nugati, hvor er du? Der er du. Kan du... la kjærlighet slikke deg ansiktet. Søtt. Nugati er nødt til å pare seg, vent et døgn for å se om forsøket bærer frukter. Jeg fikk ikke med meg at hun faktisk gjorde det, altså nå adopterte jeg en katt, så det var jo fint da. Buggy, kommer du hit? Nei! Vent på kjæledyr. Hvor er du? Ikke! Åh, det var bare ro på, jeg trodde den stakk igjen det. Men vet du hva, jeg trenger penger, så jeg tror at vi skal gå og selge den her. Er vi trøtte? Det er vi egentlig også. Men vi må bare male på. Altså, vi trenger penger her. Hva er det vi egentlig trenger her før jul? Kunne tente på peisen. Det er egentlig ikke noe særlig mer vi trenger før jul. Du er fortsatt i løpetiden din, da.
Hva skjer om jeg velger den der Lars Eller slikke deg ansiktet? Hva det med deg? Nå gatt i hva det Det nesten så jeg har lyst til å installere den der sånn at du kan spille dyra dine, den modden. For det egentlig litt håpløst at du ikke vet hva det det vil. Du kan på en måte ikke kommunisere ordentlig med det, men det kan du for så vidt ikke i virkeligheten heller da. Nugatti vil ha en ren kattedo, men du har jo en ren kattedo. Hva du klager for? Tisse med neste, og så kan vi gå og klemme Buggy. Og så kan vi klappe. Og så må jeg egentlig på do, tisse med mester. Oh my god, det var koselig. Oh, herregud. Det så mye potensielle thumbnails til den her. So much cute going on. Herregud. Jeg har hørt at det en fet fest på klubben nå. Har du lyst til å bli med? Nei, det har jeg ikke. Der, og så kan du slippe ned Buggy. Sett Buggy her. What? Har du frys her? Herregud. Reset Sim, Erin Svensen. Det så mye bug med den der pakka, altså. Det blir helt drøyt. Oh my god. It's so cute, I'm gonna die. Det så søtt. Jeg kan sitte og se på dere dagevis. Oi, det egentlig ikke å la seg. Buggy likte ikke peisen. Nei. Vi kan ikke like alt. Nei, regninger! Det bare 53 millioner, så ikke så mye, men det litt mye når jeg egentlig ikke har penger. Herregud, se på å være søt her, da. Det mulig å være så søt? Jeg tenker over nyttår så blir det da en ny La oss bygge-serie, og da blir den sesongen som var nå, nei, kan du slutte å mase? Den ga jeg bare opp, fordi den ble alt for stor. Så det jeg da kanskje tenker er at jeg begynner med en ny sesong over jul, altså da i 2018. Og da, på den sesongen der, så leker jeg litt med ideen om å kanskje da ta en sånn memory game for meg selv. Og at dere da med i real time der på da å bygge det, sånn at jeg da bygger litt etter litt. Fordi jeg prøvde meg på å bygge barneskolen min, og jeg synes det var kjempegøy. Altså da må jeg da sitte og leke med hjernen. Men jeg litt usikker på om jeg har lyst til å... For jeg husker rommeplanen på det huset som jeg da tenker. Men jeg litt usikker på om jeg har lyst til å gjøre det som enten bare sånn for meg selv, eller som da en speedbil, eller da la oss bygge. Men jeg vet at dere vil at jeg skal fortsette med la oss bygge, for jeg vet at dere satte veldig pris på det. Jeg må nesten bare se den. Og over nyttår så kommer det da også en ny LP, som en av deres serier har ønsket på seg. Det blir da Asylum Challenge. Så jeg gleder meg veldig til det. Jeg litt husker på hvordan jeg skal få smelt inn den, for nå har jeg jo da Skrullan Nugati, altså den serien her. Og så har jeg Disney Challenge, og så har jeg Grelda. Men jeg vet at dere vil ha mer Sims, og at dere vil ha lange episoder med Sims. Så det blir nok til... Det kanskje blir en fjerde serie. Legg gjerne igjen en beskjed hva du synes om det i kommentarfeltet under her. Vil du ha en fjerde serie? Og hva tenker du om da den La oss bygge-serien? Altså, jeg gjør det gjerne bare for meg selv, eller da som en speedbill. Men gi meg en tilbakemelding på det, for jeg setter veldig stor pris på å høre hva dere tenker. Jeg vil gjerne... Dere i den serien her, kan jeg fortsatt ikke oppfordre til å pare seg med Buggy. Så da ble hun ikke gravid med Muffin. Å herregud, Skrulla, nå du irriterende. Kan du gi mat til henne? Opplæring om å være skvetten. Buggy er en skvetten katt. Han liker å gjemme seg under møbler og er redd for mange vanlige ting i huset. Da kan jeg se på at han veldig redd for Skrulla da, siden han går og
altså, bjetter hele tiden. Men du... Sorry for at jeg skrek. Sorry om det. Jeg hørte sjukt godt, men jeg fikk ikke med meg. Jeg trodde ikke det her skulle funke, fordi bygget var for ny. Åh, herregud, foran peisen i tillegg. Åh, det er så søt. Var det alt, liksom? Seriøst? Altså, her har jeg gått og gledet meg til det her kjempelenge for å se hvordan den funker, og så that's it. Vi står og gnir hverandre mot huet, og det kommer noen hjerter. Jeg føler meg snytt. Jeg håper virkelig du er gravid nå, altså. Kan jeg få skrulla til å... Hvor ble du da? We have a runner! Hvor er du skadd? Den vennligste introduksjonen. Ah, hun måtte tisse hun, ja. Sorry. Feel the love. Kan vi gjøre det nå da? Hvorfor funker det ikke? Kan du droppe det der, og så gå feel the love? Ja, greit. Fortsett med hentetrening, da. Skala kattunger! Gratulerer, nougat til skala unger. Nå blir det snart noen nye poter i familien. Ah! Hvor lenge er det de går gravida? Ok. Jeg får jo ikke sett det på hun, da. Hvor lenge det er? Er det 2 dager? Er det 3 dager? Er det nå? Ser du på Nugatti nå at hun er gravid? Hvorfor går... Katter driver ikke med sånn der! De jager ikke hanen sin! You weird! Skrulle er der til henteleken! Ja, jeg fikk ikke helt med meg det, men... Er de liksom noen kjærester? Det hadde vært søtt, hvis de var kjærester. Kan vi lære deg noe mer? Følg kjærligheten. Føl kjærligheten. Feel the love. Åh. Kan jeg gjøre noe mer kult med deg? Bli følgesvenner av å være gode venner. Det tror jeg kanskje at vi gjør i neste episode. Føler kjærligheten av hengivenhet fra kjærligheter. Når det kombineres, er varme og gode følelser ganske tilfredsstillende. Kjærligdyrkontakt av å oppfordre til paring. Elens oppfordring fungerte. Hva er det nå? Overtrykk av sykdom. Hodet til Elin er som en tekanne, tett, kraftfull og full av damp. Men vet du hva? Jeg tror kanskje at jeg avslutter her nå, og forhåpentligvis da, så blir det da nye babyer i neste episoden. Jeg er usikker på om det kommer episoder i romhjula, eller om jeg tar meg en velfortjent ferie da. Men uansett så gleder jeg meg til vi ses igjen med mer skulda. Og uansett så ses vi igjen i morgen i en ny luke i adventskalenderen min. Tusen takk meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!